President, mange familier med barn med alvorlig sykdom eller nedsatt funksjonsevne opplever at det er utfordrende å forholde seg til hjelpesystemet. De forteller om en evig kamp for å få de rettighetene de har krav på, og at de bruker mye tid og ressurser for å få riktige tjenester til barna sine. Derfor lovfestet Solberg-regjeringen retten til barnekoordinator, slik at dette skulle bli lettere på tvers av tjenester. Hvordan sikrer statsråden at kommunene er forberedt på ikrafttredelsen av den lovfestede retten til barnekoordinator? Statsråd Kjerkol. President, det er avgjørende at hjelpeapparatet rundt den enkelte familie som har barn med alvorlig sykdom eller funksjonsnedsettelser, at det fungerer godt. Mange av disse familiene sliter med å finne fram i velferdstilbudene, og de trenger bedre hjelp og avlastning i en krevende hverdag. Barnekoordinatorordningen kan bidra til at disse ungene og familiene deres får oppleve at samfunnet stiller opp, at de blir tatt vare på og inkludert. Koordinatorgarantien vil være viktig for å avlaste familiene med blant annet å finne fram i alle hjelpetilbud, bistå med søknader og sørge for bedre koordinering av velferdstjenestene. Barnekoordinatoren skal sørge for at familien og barnet får et velferdstjenestetilbud som er koordinert og helhetlig, og at de får nødvendig informasjon og veiledning. Det tas sikte på at ordningen trer i kraft 1. august i år, og kommunene kompenseres med 100 millioner i 2022. Helsedirektoratet, Barne- og familiedirektoratet, Arbeids- og velferdsdirektoratet og Utdanningsdirektoratet har fått i oppdrag å utarbeide en veileder om lovendringene som ble foreslått i proposisjonen. Og det er i tråd med forslagene i Prop. 100 L 2020-2021. Veilederen skal ferdigstilles i midten av september. I arbeidet med veilederen så skal direktoratet ha kontakt med kommunene. De samme direktoratene skal også gjennomføre en evaluering av om samarbeids- og samordningsbestemmelsene, inkludert barnekoordinatorordningen. Og hensikten med det, det er å få kunnskap om hvordan tiltakene virker. President, gjennom både bevilgninger til kommunene og veilederen som kommer i september, så mener jeg at kommunene har mulighet til å være godt forberedt. Takk, president. Statsråden, jeg er enig at det er en bra ting at barnekoordinator kommer på plass. Jeg er likevel litt nysgjerrig på om det er tilstrekkelig at en veileder kommer i september når det skal settes i gang fra august. Jeg lurer også på, president, familier som venter barn med alvorlig sykdom, skade eller nedsatt funksjonsevne, har også rett til en barnekoordinator. Så hvordan vil statsråden sørge for at familiene er klar over denne rettigheten? President, det er jo viktig at man har gode tilbud lokalt i kommunene som møter barn med, som møter familier som har barn som er enten alvorlig syk eller har store hjelpebehov. Og det opplever jeg at det er noe kommunene jobber med hele tiden. Så er jo her en lovfestet rett som Stortinget har bedt om, lagt frem av den forrige regjeringen. Det er også statsbudsjettet for i år, hvor rammene for oppfølging av dette kravet også er lagt. Så det er den fremdriften som ligger der, lagt frem av den regjeringen jeg rekner med representanten Sandra Bruflot støtter. Og vi har i tillegg også styrket kommunene i tilleggsbrevet for årets budsjett med 2,5 milliard. Så her er det viktig at kommunene jobber godt sammen, og så er det viktig at det også følges opp av de nevnte direktoratene, at vi evaluerer det her godt. President, jeg håper og tror at kommunene da er klare for å ta det ansvaret om for de familiene som allerede har barn med alvorlig sykdom eller nedsatt funksjonsevne. Men jeg lurer likevel på om det gjøres noe spesielt for å sørge for at de familiene som venter barn med disse utfordringene også er klare over hvilke rettigheter de har helt fra starten. Statsråd Kjerkol. Ja, president, jeg mener jo at de endringene som blant annet flertallet i Stortinget gjorde i bioteknologiloven er viktig. Det å tilby en god
svangerskapsoppfølging, sånn at man tidlig kan vite hva som venter både mor og familien i svangerskapet. Innfør tilbud om tidlig ultralyd, det blir nå en realitet, og det vil være viktig at da følges opp med den kommunen familien bor i, fordi familien da som får kunnskap om at det kan være en krevende hverdag for det barnet som blir født, så det er en viktig del av det.